velkommen til vår YouTube-kanal. Akkurat nå så vi i Strømstad. Vi har en liten testtur med vår nye bil. Så følg med, så lager vi en liten film herfra. Det ble litt sent i går, så vi har ikke så veldig mye fra i går, men nydelig vær her. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Som dere så reiste vi en tur til byen i finværet. Det var en tur på utstyrsbutikken Tamfar. Det var vi. Det var ikke høysesong der, men noe utstyr hadde dem. Det ble en knekkeprøveboks og en liten skål til mor, som hun ville ha. Ja. Men det blir garantert flere turer dit. Ja. Og så det som fint med bobiltur da, det jo at man må ta beina fatt, så man blir jo gående andre steder enn der man ville gått hvis man hadde kjørt bil. Så vi gikk nå, det var jo veien inn til utstyrsbutikken var jo sperret, så vi måtte gå litt omvei. Så vi måtte gå lenger bort mot Strømstad-Sandefjordbåten og over jernbanen der. Endte opp i en bakgate, kom oss da til utstyrsbutikken, og så gikk vi tilbake samme vei. Og så gikk vi langs Brygga. Ja. Vi endte opp ved Kafédoppet. Der var det jo smørgårdståter, og det var rekemakker, og det var en og det andre. Veldig fullt der, så det tydeligvis populært. Kjøpte oss en kanelsnurrer, og det absolutt et sted vi vil besøke igjen. Absolutt. Var veldig gode. Så veldig bra ut da. Det også veldig viktig. Ja. Og så gikk vi langs vannet. Det var faktisk båtliv allerede. Det ikke dårlig det. Nei. Påskeværet var på plass. Mest seilbåter som var ute egentlig. Ja, det var stort sett seilbåter som var ute. Og så gikk vi langs brygga da, og så på livet. Gikk på polet og kjøpte oss noe champagne. Ja, vi skal prøve å begynne å drikke champagne. Jeg tror ikke det, men vi prøver da. Prøver å se om det noe vi kunne likt. Ja. Og hvor gikk vi igjen etter det? Da gikk vi rundt på utsida der kosteferjene ligger. Altså på utsiden rundt, det et sånn lite badehus der. På baksiden av hotellet så får du liksom utsikten utover havet der. Og da kom jo også Strømstad-Sandefjord. Stor båt. Stor båt. Og nydelig vær. Så gikk vi tilbake til campingen, samme vei, langs brygga igjen. Kom oss opp på campingplassen og satt oss i solveggen. Det var smekk fullt på First Camp Strømstad camping. Det var ikke mange plasser ledig. Det var ikke veldig mange plasser ledig. Nei. Så da fikk vi jo flydd litt drone. Så da legger vi vel litt film derfra. Og så fikk vi også nyte litt og tatt oss en øl. Og så fløy vi jo litt drone på kvelden nå. Så det kommer vi også til å legge en liten snutt ved her. Og hva skjedde dagen etter? Når vi våkna opp da? 2. februar. Da var det helt hvitt på bakken. Da var det vinter igjen. Ja.
Så ja, Ja. da var det hvitt overalt. Ja. Tror det var mange som var redd for at det skulle ta helt av det snøværet, så det var mange som dro tidlig. Ja, det var mange som dro før klokka hadde passert 8-9. Så da ville de hjem. Men vi sjekket ut omtrent klokka 12 når vi måtte gjøre. Ja. Og så kjørte vi sakte, men sikkert hjemover. Vi kjørte gamleveien hjem, Ja, faktisk. det gjorde vi tok faktisk. ikke E6. Og så kom vi hjem her, og da var det full rengjøring. Ja, den så jo ikke ut. I og med det hadde slått om til snø, så ble jo bilen seende ut forferdelig utvendig. Så da ble det jo spylet av, mens mor tok seg en skjau innvendig. Så, men stort sett så er vi ekstremt fornøyd med den nye bobilen. Fortsatt litt ting som vi må lære oss til å finne hvor vi har lagt, og hvor vi skal legge. Ja, Det det kommer sikkert etter hvert. Ja da, det gjør det. Men Og hundene koset seg også på tur. de koset seg også. Så det var en kjempefin tur. Fin testtur. Og prisen for å ligge på Strømstad First Camp nå i januar-februar-skiftet var 2 netter var vel, tror det var 694 kroner. Og så hadde vi en liten kupong, for vi har brukt First Camp før, som var 78 kroner. Så vi synes ikke det var ille. Det var med strøm, eller el, som det heter i Sverige. Men det var jo spesielle husbilsplassene på toppen. Så om det er noe billigere eller noe sånn lenger ned, det vet jeg ikke. Men vi valgte i hvert fall en 10 meters plass. Da får du plass helt opp på toppen. Og det var litt viktig for oss at vi fikk de plassene opp på toppen, for det har vi sett det har vært veldig fint tidligere. Så dere får følge med. Da er vi hjemme igjen etter en fantastisk tur i Strømstad. Bilen må klargjøres for neste tur før vi går ut. Ikke sant, lillebror? Han er enig. Følg med oss videre for flere filmer. Neste helg skal vi ut med et vennepar. Vet ikke hva det blir vet ikke enda. hvor, hva eller noen ting. Nok en gang, det er jo det som er fordelen med bobil. Da kan man dra hvor man vil. Så følg med. Lik og abonner. Kommenter gjerne også hvis det er noe dere vil se eller lure på eller et eller annet. Så still gjerne spørsmål. Ha det bra! Ha det bra!